Drømmen om blått hydrogen brast, og norske myndigheters løsning for fremtiden falt dermed sammen. Det er konklusjonen i en kronikk i Dagens Næringsliv, hvor du er en av to kronikkforfattere, Jens Ulltveit Moe, investor og for ordens skyld medlem av Miljøpartiet De Grønne. Og du skal forklare hvilken drøm du snakker om, men først forklar, hva er blått hydrogen? Blått hydrogen er det som du får igjen av naturgass når du tar bort CO2. Ja, og grønt hydrogen? Det er det du får når du spalter vann og får hydrogen rent ut. Ja, uten noe gass i utgangspunktet. Det er ikke noe CO2 i vann. Så det, nei, ikke sant? Det er greit nok det. Poenget er bare at blått hydrogen kommer da fra fossilbransjen, for å si det på den måten. Ja, blått hydrogen er jo egentlig helt fantastisk. Det renser jo fossilbransjen. Fossile drivstoffer, fossilenge, er jo helt super på alle måter rundt av CO2. Men akkurat med det ødelegger jo kloden vår, så vi kan ikke fortsette så mye med det. Så problemet er jo ikke fossile drivstoff, problemet er utslippene. Og derfor var blått hydrogen sånn en super løsning. Jeg ble jo veldig glad på NHO-årskonferansen da avtalen om blått hydrogen kom opp med et pipeline inn i Tyskland og det hele. For da så det jo ut som om norsk gass kunne eksporteres langt inn i neste århundrede. Den drømmen røk fordi for to uker siden. Jeg er ikke på innsiden, altså jeg vet ikke. Nei, men jeg formoder at det ble for dyrt. Altså Equinor og var det Shell som ikke ville lenger satse på dette? Equinor og RWE ville ikke. Shell sa at de var imot blått hydrogen når det kom til stykket. Og de skrinla prosjektet. Og det synes jo jeg var en stor skuffelse. Fordi at det betyr jo veldig mye for fremtidig eksport av norsk gass. Og det betyr jo også at den løsningen for langsiktig eksport av fossil næring fra Norge er stengt. Og det synes jo jeg som nordmann var veldig trist. Men der er vi. Ja, ok. Mathilde Tybring-Gjedde, du sitter på Stortinget i energi- og miljøkomiteen for Høyre. Er det over og ut for dette blått hydrogeneventyret? Nei, det er det ikke. Og det er jo fordi at jeg tror at Europa fremdeles skal gjennom en stor klimaomstilling, og at særlig industrien, for eksempel Tyskland, skal klare å kutte sin utslipp. Og da er blått hydrogen helt nødvendig for å få det til. Og det er nesten alle energianalytikere ganske tydelige på, at blått hydrogen må være en del av miksen. Blått hydrogen er halvparten så dyrt som grønt hydrogen. Grønt hydrogen krever enormt mye kraft, og fornybar kraft kommer til å være en barriere i mange år fremover, og da trenger man begge deler. Men så er det helt klart at for både grønt og blått hydrogen så har det vært et tilbakesteg de siste månedene, og det er jo rett og slett fordi at klima- og energiomstillingen, særlig for industrien, har vist seg å være dyrere og vanskeligere enn det man kanskje trodde. Så det, jeg er litt overrasket over at Ulltveit Moe nærmest på en måte skrinlegger blått hydrogen og kaller det en økonomisk katastrofe, når vi ser jo nå nettopp at det vi egentlig er vitne til er jo at hydrogenøkonomien kanskje går litt saktere enn det man skulle ønsket. Ja, det skjer jo også mye med gassøkonomien i EU. Etterspørselen gass faller raskt, og når du ser hva EU flytende gass har de jo forbud mot fra januar 2044, altså om 15 år. Og det er forbud mot lange importkontrakter fra om 25 år. Så det er helt klart at EU ser slutten på gass. Og det er jo synd. Men det er jo godt mulig å gjøre jobbene med noe annet enn hydrogen og gass. En tredjedel går til oppvarming, det kan vi ta med hus, og det meste kan gjøres med elektrisitet. Det som går til oppvarming kan jo gjøres med å isolere hus, bygge ut mer og bruke elektrisk oppvarming som vi gjør i Norge. I elektrisitet kan vi jo lage godt med vind, sol og så videre. Også i industrien er det elektrisitet som teller, slik at vi kan godt bygge opp, og Norge har jo glitrende forutsetninger for å eksportere elektrisitet, og det er nettopp det som trengs for det grønne skiftet. Og det dreper jo heller ikke kloden, som er en liten fordel for, ikke så mye for oss, men i hvert fall for barnebarn. Og noe av poenget med blått hydrogen er vel også at det kan bidra til å forlenge oljealderen, eller gassalderen, da, som jo gjerne henger tett sammen, Mathilde Tybring-Gjedde. Hvorfor er du ikke mer bekymret for det da?
Altså, produksjonen og etterspørselen etter norsk olje og gass kommer til å gå ned de neste 10 årene. Det er det ingen tvil om. Altså, til og med i Sokkeldirektoratets estimater, hvor man fortsetter å lete, så snakker vi om 66% mindre produksjon i 2050. Så det går en vei. Men om norsk gass kan brukes også til å hjelpe å kutte utslipp i europeisk tungindustri særlig, ved å omdanne det til blått hydrogen, så er jo det fantastisk. Altså, det gjør jo nettopp at man får kuttet utslippene, som er det viktigste. Og jeg synes at i den debatten så mangler litt realisme, fordi tar det europeisk industri nå, de står en ganske så skvis, altså. De har et slit med konkurransekraften sin, de skal gjennom en stor klimaomstilling, det vil koste mer å slippe ut utslipp, og så i tillegg så skal man ikke lenger importere billig grønn teknologi fra Kina. Og da må man ta i bruk alle teknologier og ikke si nei til det av ideologisk grunn. Men hvis det ikke er et marked for det da, hvis ikke noen vil investere i det, hva skal man gjøre da? Ja, altså det markedet vil jo utvikle seg når CO2-avgiften øker. Det er det man tror. Men det er klart, det er ingen tvil om at det man nå ser er jo at industrien i Europa kvier seg for å ta i bruk det som blir dyrere hydrogen. Det gjør de på blått, men de gjør det også særlig på grønt, som er enda dyrere enn blått igjen. Sånn at mitt poeng er bare at vi må ønske å jobbe for at vi får en hydrogenomstilling, men da kan man ikke si nei til blått hydrogen, som er helt avgjørende for å få lykkes i Europa. Jeg er enig i alle dine argumenter, bortsett fra at Equinor, RWE og Shell tydeligvis mener noe annet. Og de er jo ganske drevne i dette, og de kan først ut, det så lovende ut, og nå har de trukket seg. Det betyr for meg at det er lite sannsynlig at det kan være en langsiktig løsning. Derfor må vi begynne omstillingen mot det som er langsiktig løsningen, og det går via elektrisitet. Og hvor skal den elektrisiteten komme fra? Vi har glitrende forutsetninger i Norge for å gjøre rimelig elektrisitet. Det er bunnfast havvind, det er landfast havvind, landfast vind. Jeg skulle ønske det var landfast havvind, men det gjør det jo ikke. Der kan det komme masse, altså 30, hvis vi virkelig bygger ut hva vi har på Nordsjøens syd, så er det 30 terawattimer som er fjerdel av det, som er det vi i grunn trenger fra omstillingen. Så, og i tillegg så er det jo voldsom utbygging av vind og sol i Europa, slik at det er omstillingen som er der, og den kan, må og går nå raskt. Okay. I fjor var det investert i verden nesten dobbelt så mye fornybart som olje og gass. Så det går riktig vei. Og dere er jo enige om det, og dere vil jo også bygge ut både havvind og til dels vindkraft på land, Mathilde Tybring-Gjedde. Men kan det være at ved å for eksempel satse mye på blått hydrogen, da, selv om nå virker det som om næringslivet egentlig ikke ønsker å gjøre det, så mister man noe av det andre, at man, det blir en slags blindgate? Nei, for det du ser nå er jo at det skrinlegges prosjekter for blått, ja, men også ganske mange storskala grønne prosjekt, uten at jeg hører at Ulfberg Mo sier at det skal avlyses totalt for de neste 10 årene. Det handler jo nettopp om at det er dyrt, og at industrien allerede sliter med sin konkurransekraft, og det er jo et utfordring for oss som ønsker klima- og energiomstilling raskere. Men for å ta dette med elektrisitet, helt klart, det er en grønn hydrogen produsert av fornybar kraft, veldig viktig, men det vil kreve all fornybar kraft som produseres i Europa de neste årene, bare til grønt hydrogen. Så blått hydrogen må være en del av miksen, eller så utsetter man klimaomstillingen. Vi er nesten... Jeg vet at dette er et slags seminar, men vi må dessverre avslutte, for vi har flere som venter utenfor, så vi får heller ønske det. Ja, fullfør setningen da, men bare det. Hydrogen er veldig vanskelig, og det taper så veldig mye mer i bruken av det. 70% av energien går bort. Med elektrisitet så er det 10-15%. Så a priori er elektrisitet bedre enn hydrogen. Okay. Både blått og grønt. Da fikk vi en liten hale på debatten der, en liten enighet til slutt. Tusen takk skal dere ha, begge to, Jens Ulltveit Mo og Mathilde Tybring-Gjedde.